at jeg trøkker. Men du skal være litt myk og god. Faen! Der da! Oi! Ja! Nice. One goal! One goal! Det er det vi går på. Det er 5 år igjen til dette tusenårsmålet skal nås. Man har kommet et godt stykke på vei, men det er altså fremdeles sånn at 72 millioner barn står igjen og er uten skolegang. Jeg er veldig spent på å se hvordan utdanning blir frontet i forbindelse med World Cup i Sør-Afrika. Det er veldig viktig at fotballen engasjerer seg for å holde trøkket på dette oppe. Og nå har jeg snakket en runde med Erik Solheim, som har ansvaret for utviklingsbiten, og han og jeg, vi forplikter oss til å jobbe mer systematisk for at utdanningsnivå eller utdanningspolitikken i bistandspolitikken skal få et større fokus. Men vi kan være med på å heise det politisk, vi kan være med å løfte fram de prosjektene som vi vet lykkes i å gi utdanning av god kvalitet til flest mulig barn. Det er et krevende mål, men man må sette seg krevende mål for å bli skikkelig stresset for å nå dem.